Har vi sjef, jeg har et kokk i huset. Så flink du er, Signe. Ja. Tror du at den er det veldig bra? Går det bra med hånden din? Ja. Det håper jeg. Er du sikker? Ja. Ja. Mm. Mm. Spagetti. Ja. Se her. Flink du er. Godt. Ja. Mm. Oi. Oi, Oi, oi. oi, oi. Kokk bruker å smake litt. Ja, det gjør det. Så sier de, Ja, ikke sant? Så flink du er.